Och då går vi från film, datorspel till arkeologi. Trond Löden, som är forskare i arkeologi och anställd vid Universitetsmuseet i Bergen, kommer att tala om, jag kommer inte läsa det på norska, jag gör det på svenska. Från verkliga vingen till virtuella vingen, hällristningar och landskap, kunskap och tillgänglighet genom interaktiva lösningar. Varsågod Trond. Det var väldigt hyggligt att bli inviterad. Fick en hänvändelse från Henrik Sedig i vinter, och det var viktigt för oss att kunna presentera det här i ett forum som sträcker sig ut över ren arkeologi eller bergkunstarkeologi. Jag har cirka 160 bilder och en liten film, så det gäller bara att köra igång. Jag hoppas jag kommer igenom. Många kanske känner till Vingen är en gård i Bremanger, Vest-Norge, som vi dere ska bli tatt med på en reise för att visa mangfoldet, dybden, bredden, höjden i Vingen, så fortell det här vad vi har till hensikt att göra genom virtuella medier. Men för att kunna säga något om den virtuella Vingen så må dere få bedre kunskap om den virkelige Vingen. Den är en av tre stora i Skandinavia, veideristningsfelt från äldre steinalder eller hällristningar från fangststeinaldern. I motsättning till Nenforsen och Alta, Alta har en har E6 som går igenom den, och Nenforsen har ett kraftverk liggande mitt i den, så är vi ingen förhållsvis oberört. Har till nu dokumenterat cirka 2200 hällristningar, huvudsakligen av hjort, men som jag ska komma in på, det finns mycket annat. Det ligger innerst i en liten fjordarm. Den har en intressant uppdagelseshistorik som också det virtuella medium vill gå in på. Det begynte här. En överrättssakförare från Bergen ville göra som han hade läst i sagalitteraturen att Olav Tryggvason hade gjort cirka 1000 år tidigare. Han ville klättra östväggen på Hornälen, Europas högsta sjöklippe, cirka 1000 meter hög. Han ville göra det i påska 1910. Och terrängen så omtrent som detta. Då fick han höra från lokalkänta att det var funnit någon inskriptioner i berg. Och han drog in, själv observerade han cirka 100 figurer och skrev den första artikeln som var skrev om stedet. En amatörarkeolog, en fjällklatrer, men först och främst en överrättssakförare. Den läste Håkon Skjetli vid Bergens museum, som var museet i Bergen länge för det blev universitet. Han reste upp där i 1913 och skönte att det här var en formidabel dokumentationsuppgave och måtte ha en handsräkning från Sverige. Han visste bara en som var i stand till att göra något sånt. Det var Hallström, Gustav Hallström. Han infann sig på stedet samma år. Var också en väldigt dyktig fotograf som säkert väldigt många av er känner till att han var. Och var igång med ett stort dokumentationsarbete allerede samma år. Och här begynner egentligen en mer än 100 år dokumentationshistoria som jag ska pröva ta dock igenom. Han var bara knappt 2 veckor i Vingen och dokumenterade över 600 figurer. Ett a minor miracle som en annan arkeolog har kallat det. Men i Norge så började man att bli lite skeptisk. Hallström hade ju en stor monumental tanke om att ge ut all bergkunsten i hela Norden i ett praktverk, men i Norge så syns man det var lite rart med den svensken som flacka fram och tillbaka över hela landet, och man på den ena sidan så hade man lust att norske skulle vara förbehållt den uppgaven, på den andra sidan så fanns det enkelte rykte om att han kanske var en spion. Det var han ju då inte. Så Josbø fick samma uppdraget av Håkon Skjetli. Josbø var i gång i 1925. Brukte lite mer tid på detta än någon långa säsonger. Jag vet inte varför han brukte så mycket längre tid än Hallström, men han dokumenterade cirka 800 figurer som han gav ut i detta, som plötsligt nog också var publicerat på tysk, som gärna var det arkeologiska språket att publicera på, men med tanke på spionmisstankan så var det kanske det lite underligt. Och det handlar i stor grad om att få enkeltfigurer pressa in på enkelt ark, på en måte datias sighting index eller telekantsystem. Det var liksom det, man tog enkeltfigurer, det var det det handlade om. Hallström gav seg ikke, han gav ut sitt store verk. Og gjennom mange lokaliteter, mange av det som var kjent i Sverige, nei, Sverige, nei, i Norge. Dette gjelder Norge da.
og ga ut sitt praktverk i 38. Så skjer det egentlig veldig lite på lokaliteten gjennom krigsårene. Den blir brukt, vingen ligger inne i dette området her. Det finns enkelte mindre lokaliteter her, men stort sett så blir det brukt som utmarksbeite av denne gården her. Og i 1963 så er det oppsynet som er på gården, de, en kvinne som jobbet og tok også en del, tok også en del besøken inn i området. Hun skled på denne flata her og der hun rev bort torv, så man mange figurer under. Der man tidligere hadde trodd at det var utenkelig at et slikt berg kunne ha bergkunst, for det var så knudret lengst vest. Da var det på en ny arkeolog som fikk anledning til å gå i gang, en sett Egil Bakka. Han jobbet 60- og 70-tallet og dokumenterte, mens Hallstrøm hadde tatt 600, Bø cirka 800, mye av de samme figurene, så øket da Egil Bakka dette antallet til cirka 1500. Hovedsakelig med at man rev av enda mer torv på mange flater. Det er vi jo ikke så glad for i dag, for man tenkte, og det er gjerne sånn man har tenkt om bergkunst eller hellebilder, helleristninger tidligere, at de studerer man for seg selv. Man prøver ikke å inkludere den i samtidskonteksten, noe jeg også skal komme tilbake til. Men Egil Bakka hadde en del via om stilen. Han mente at han så fire stiltradisjoner her da. Den eldste, den nest, eller de fire fasene som han kalte hammaren, harbakken, brattebakken og elvafasen. Oppmerksomheten rundt oppdagelsene gjorde at det ble, ja, folk ble interessert, det var mye besøkende til området, og det var også en del ønsker om å sette i gang større tiltak. Da var ikke kulturminneloven i Norge spesielt god. Den var ikke i stand til å verne mer enn cirka 5 meter utenfor hvert eneste helligrustningslokal eller felt. Så en gikk til naturlovgivning og fikk det hele vernet som et landskapsvernområde. Og etter hvert så bygde da den rette etat opp en liten fangstbu som vi kaller i dag Vingebu. Den kan dere merke dere, for den kommer igjen som en virtuell Vingebu. Men til tross for dette vernet, til tross for oppmerksomheten, så kunne man ikke hjelpe for at veldig mange figurer i 1980 ble ødelagt. Over hele flata her ble det ødelagt, og det var til dels graverende vandalisme. Pussy nok så skjedde det samme 10 år etterpå, i 1990. Det var store deler av mange av de samme lokalitetene spraylakert. Da fordrede umiddelbar aksjon, og området ble etter hvert først en midlertidig fase med stenging, og så ble det permanent stengt. Så i dag er det ikke lov å gå i land uten ifølge med guide. Så det gjelder ikke den norske allmannaloven, da man har lov å gå fritt i utmark. Skadene på bergkunsten og det generelle hensynet til bergkunst i hele landet gjorde at Riksantikvaren stablet på beina et stort bergkunstprosjekt som varte fra 1996 til 2005, der man gikk gjennom alle mulige parametre som var ødeleggende og nedbrytende for bergkunsten, meteorologi, jordbunnstudier, alt mulig, botanikk. Og særlig botanikken gjorde at vi også kunne begynt å få innsyn i hvilke faser som var veldig tydelig i forhistoria i området. Det ble produsert veldig mange rapporter, men det viktigste for oss var at vi endelig hadde en mulighet gjennom det prosjektet til Riksantikvaren å få en total oversikt over området. Hvor bergkunsten var, hva slags karakter den var. Både Bakka, Hallstrøm og Bø hadde vært svært nøyaktige når det gjaldt enkeltfigurene. Kalkering og avtenging, litt ulikt var det, men svært unøyaktig hvor det var henne i landskapet. Så det var et møysommelig arbeid å finne igjen det de hadde dokumentert tidligere, og gjennom den prosessen så fant vi cirka 1000 nye, sånn at det ble jo liksom ikke noe mindre å ta vare på. Og i høyt og lavt, inne under stein, fant vi dette, og vi selvfølgelig var ikke like opptatt av enkeltfigurer som forgjengerne hadde vært, prøvde å få dokumentert helhetlige sammenhenger på mange store bergflate. Dette går litt fort, vi får heller ta detaljer etter hvert hvis det er interesse for det.
For oss så var det tilfredsstillende å kunne gå gjennom alt det her, prøve å få en god oversikt og så få samlet alt i ett bokverk da. Da brukte vi det som Bing hadde sagt når han kom i land i 1910, at det var et naturens kolossalmuseum for helleristninger. Og det var jo en titel vi jobbet med, og det ble jo egentlig en ganske kolossal bok også når alt skulle inn i den. Det ikke enkelt å drive dokumentasjon av bergkunst i Norge eller arkeologi som sådan. Det vått, og det uforutsigbart, og det ofte sånn, og vi venter ofte på bedre forhold, men det blir ikke bedre, det blir bare verre. Og det veldig vått. Men nettopp april og mai er gode tider for bergkunst, og liksom de vi sikter oss inn på. Men når det blir sånn 1. mai, så er det heller ikke spesielt. Så det har vært den største utfordringen vi har, det å håndtere det ustabile værskiktet. Men det finnes dager da det er sånn som dette. Og gjennom de mange årene vi har holdt på med bergkunst, det er kjent for mange av de mange arkeologer som kanskje er her i salen også, hvordan man har jobbet med bergkunst, fra pergamentpapir til plast, krittavtegninger, og nedfotograferinger, nattfoto, og etter hvert også scanning. Men i det siste kanskje enda mer fotogrammetri, som også har vært et veldig viktig moment for oss, som jeg skal komme tilbake til når jeg da begynner å nærme dette virtuelle vingen, som det er en god del bilder før vi kommer til. Men for at vi skulle kunne oppleve berget sånn som dette, så har vi en enorm utfordring med vegetasjon. Det er ulike forvaltningsnivå som er inne fra politi til kystvakt til Statens naturoppsyn til selvfølgelig fylkeskommune, museum og en god del lokallag. Lokaliteten er eid av Universitetet i Bergen. Den ble gitt i gave av en eier som fikk den i sin favn. Men det er også en annen lang historie. Men vi utkjemper en kontinuerlig guerillakrig mot vegetasjon, som kan se veldig brutal ut, der vi går veldig hardt til verks, men selvfølgelig, vi er ikke så uforsiktige som det kan se ut til. Vi er nok så mannsterke, og vi har klare og tydelige branngater mot alle bergkunstfelt, sånn at ikke det skal skje noe gale. Men det er en tung og besværlig oppgave for at dette her skal være tilgjengelig. Og når det ikke er stor vegetasjon, så er det mikrovegetasjon. Vi har selvfølgelig mange firbente hjelpere som må fraktes inn med båt, en omstendelig regime. Vi må ha gjæra etablert som er minimalt synlig, sånn at det ikke skal skjemme landskapet, for at dyrene skal da holde seg i de mest optimale områdene. For det ser man, det holder vegetasjonen nede, og det bedrer jordbunnsforholdene til et mindre surt jordsmonn, som er også gunstig for berget. Og så er det de vanlige dyretragediene. Vi har også en god del tildekkingsprosjekt. Bare fjernfotosyntesen, men gjennom tildekking, det er også svært omstendelig og tungt. Og ofte så er det så mye vind der at alt blåser bort. Så det vi prøver da også å gjøre mest av nå, det er også rett og slett etanolbehandle dette. Vi blir jo ganske små i dette landskapet her, og det går veldig mye sprit. Og det må times sånn at ikke det... Sola gjør at det fordamper, nå er sjelden sol et problem, men regnet kan gjøre at det da regner bort, og så har det ingen effekt. Men alt dette er forutsetninger for at Camilla skal kunne ta disse bildene. Camilla Sinsli, en kollega av meg. Så litt grann om datering av kulturhistorien. Som jeg sa, bergkunst har ofte vært tilnærmet veldig sånn tidløst. Man har holdt på med den bergkunstarkeologien og den øvrige arkeologien. Man har liksom ikke prøvd å forent det i noe særlig grad. Og ofte så blir det brukt et ord som relativistisk rundt bergkunsten, i hvert fall den tidligere, med rette. Det er strandlinje, og hvis vi skal ha optimale strandlinjekurver, så må man omtrent ha lagt ned i vannspeilet for å få dette til, uten at man tok hensyn til flo og fjære. Når man da går inn i den tidligere dokumentasjonen, så ser man at det var ikke sånn. Det var ikke sånn at man ser at noen figurer ligger 9 meter og den samme fasen er 17 meter over havet. Så vi har satt i gang storstilt kulturhistoriske prosjekt med å prøve å kartlegge undergrunnen,
Och vi vet ju att det har bott folk i området. Här har de alltså dyrkat både kål och potet och till och med korn. Det är Hallström som tog bilden i 1913. Men de har definitivt inte ödelagt allt. Så vi har funnit väldigt mycket intakta strukturer i området och samlat in ett stort kulturhistoriskt material. Vi har gravt väldigt målrättat väldigt små enheter för det ska ligga mycket till framtida generationer. Och så finner vi också mycket bergkunst på mindre sten. Många av de stenarna har bergkunst som är plättat bergkunst på bägge sidor, abstrakta geometriska figurer. Och vi har samlat in väldigt mycket efterlatenskap av de som sannolikt producerade bergkunsten. Och vi har samlat detta här i också goda översikter och kronologiskt. Det finns ännu fler 14 dateringar. Vi har prövat oss att jobba med oavhängiga botaniska data, arkeologiska data, botaniska data från olika områden så att vi idag kan bruka de botaniska och andra naturvetenskapliga infallsvinklar som en slags oavhängig kontroll av de arkeologiska undersökningarna. Då har vi insnevra den stora bruksfasen. Där själv kom i Vingen i på 90-talet så läste jag på ett skilt att Vingen var i bruk i 4000 år. Nu ser vi hellre att aktiviteten där är mindre än 800 år och kanske hällristningsaktiviteten ännu kortare. Vi finner också redskap, de är ju inte rissa, de är ju prickhogd de flesta. Och nettopp det redskapet visste, det vet vi med 100% säkerhet att det kommer från ett konkret steinbrud. Det har också gett väldigt gott utgångspunkt för att kunna driva experimentell arkeologi. Och vi kunde då ta stein av samma typ, inte från Vingen, men av samma typ från lite fjärnare områden, områden som inte är värna. Och vi har lagat replika av redskapet som vi fann, och så har vi lagt identiska figurer. Egentligen så vill jag säga att de nästan ser bättre ut än originalen, för de är inte präglade av förvittring. Jag har brukt väldigt, väldigt dedikerade replikalager, en sätt Morten Kutschera som är väldigt duktig på steinteknologi. Vi har också jobbat mycket med kulturhistoria på andra fält, och vi ser ett starkt sammanfall i allt detta, eller när bergkunsten är i bruk. Det här blir väldigt specifikt arkeologi. Vi ska bara gå raskt vidare på bergkunstens betydning. Självklart det också, jag har mina käpphästar, andra har sina. Det är en utömmelighet. Uansett hur man vänder sig i det området så ser man nya perspektiv. Den gamla historien med att det var styrtfångst, det var väl kanske snarare ett akademiskt konstrukt av en som kanske inte kände hjortens atfärd. Du kan gärna göra styrtfångst av rein och älg, men inte hjort. Så det har liksom varit ett axiom som har stått vid lag i alla år. Eller att bergkunstfälten har varit brukt som möteplatser. Men som dessa, man har inte brytt sig så väldigt mycket om bergkunsten. Så vad dessa många figurerna egentligen har representerat har ju varit alltid en sån gåte. Man har liksom, ja, vad gör man med dyr? Jo, man jaktar dem, alltså jaktmagi och så vidare. Men man har sett helt bort från alla skelettfigurerna som är i området. Och det är ett betydligt antal. Och ser man på, bara ta ett litet utvalg, Alta, Vingen, Ausevik, så har de en del likhetsstreck. Där jag vill påstå, vi kan diskutera det, vi kan vara uenige med varandra, men jag vill påstå att allt det här representerar skeletta, förhistoriska skeletta. Vi ser också klara mönster i området. Hvordan dyrefigurer blir ledet inn på de sørvente sidene. Vingen har masse bergrygger med nordvente panel og sørvente panel. På de sørvente panelene så går dyr innover i området. Sånn som dette. Og på de nordvente så går da skjelett og dyr utover. Så kanskje har det noe med regeneration, livssykluser å gjøre. Vi skal ikke diskutere det i detalj her. Men bara så att dere kan vara bevisst mangfoldet i detta här. Det som också är intressant med dateringen, skelettens karaktär. För det första så kan jag ju säga att det är gjort, här är ju från Skatteholm, gjort och människoskelett verkar som det i alla tider har haft en, eller i alla fall i den, nej, inte i alla tider, men i denna perioden har haft en nära sammanhang. Vises väldigt tydligt på detta motivet från Vingen där vi ser ett skelettmänniske och dyrefigurer som är en eller annan integrerad enhet. Och så ser vi då i utvecklingen av att
at menneskeskelettene de ser ut som de. Og der ser vi også klare mønster, at de går fra å være nok så komplette skelett til å bli mer og mer desartikulert eller oppsplittet. Som vi også ser et annet eksempel her fra Skatteholm. Et lokalt skelett fra Vest-Norge er beskrevet i utgravingsrapporten. Et av de beste vi har fra samme periode. At det var beskrevet som et mysterium i utgravingsrapporten at kjevebeinet og brystbeinet var borte. Sannsynligvis var det fjernet i sin samtid. Og som kanskje kan ses sammen i et slikt perspektiv som det her. Vi ser de hodeløse figurene der, og i Norge finner vi de enkeltstående hodeskallene, ofte i sjø. Og det gjør jo at det kan være interessant å trekke en del andre sammenligninger til for eksempel Motala her i Sverige, der du fant bare hodeskaller på stolper, i hvert fall i kanaljorden. At vi kan se disse her to som to samhørende innfallsvinkler til arkeologien, der Motala kanskje representerer enderesultatet, mens bergkunsten forteller litt av prosessene som ligger bak. Vi går fort forbi det. Vi har en del husgrunner. Vi har trodd lenge at de er husgrunner. De er veldig lite undersøkt, som jeg sa innledningsvis. Vi ønsker ikke å undersøke dem fullt. Vi ønsker at fremtidige metoder skal hjelpe oss til dette. Men det som er typisk er at veldig mange av disse har skelettfigurer rundt. Så kanskje har det her vært oppbevaringssteder for enten løse beinfragment eller for skelett. Det er noe som fremtidig forskning vil ta inn over seg. Kanskje har det vært som denne her rekonstruksjonen, at de rett og slett har vært beholdere, eller der bløtvevet ble fjernet fra kroppen. Og i de fleste kulturer så er det sånn at sjela ligger i bløtvevet, og når bløtvevet går i oppløsning, så har sjela gjerne forlatt en kropp og tatt bolig i en annen. Noe som ser ut til å være ganske gyldig for mange kulturer, og som er interessant å sammenligne med de forhistoriske tilfellene her i Vingen, eller andre steder. Så, tilgjengelighet og formidling er jo det vi egentlig det som i det nærmer meg enda mer. Jeg har bare 14 bilder igjen før vi går over på virtuelt. Nemlig at det er stengt. Og i området så er det bygg, men selvfølgelig, det er åpning for litt guidet turer, men en fattig kommune som sliter veldig med å frakte folk inn og ut av dette området her, der den opprinnelige infrastrukturen er delvis bygd ned fordi man har bygd så mange nye veier, sånn at båt, skyss er det mindre av. Så er det også et ganske skummelt område. Det blås fort opp, og det blås til dels veldig fryktelig opp. Så når det gjelder å tilgjengeliggjøre det her, så går det jo i stort sett artikler og den type ting. Men du får ikke den samme innblikket i hva denne lokaliteten er. Bare et lite sidespor her, at kommunen jobber desperat med å prøve å komme videre i denne prosessen mot UNESCO, men jeg aner ikke hvordan det går. Så har man prøvd ulike medier, film har vi laget med. Her var det Agaton-film som var innom en tur. Og vi har holdt omstendelige og fordyrende prosesser med helikopter. Men det vi liksom opplever med dette stedet her, det er at det blir vanskelig tilgjengelig, at det blir nesten som et slags søramerikansk inka-sted. En Ciudad Perdido som færre og færre får noe forhold til. Og det er vi jo selvfølgelig ikke glad for. Bare litt mer av de her omstendelige å følge med helikopter og sitte og redigere film i. Helt til droneteknologien kom inn over oss med fullt munn. Og den har gjort et veldig godt utgangspunkt for oss for å kunne prøve å lage dette virtuelle Vingen. Så hvis ikke jeg er helt på jordet med i forhold til tid nå, så skal jeg vise dere en cirka 8 minutter lang film hvis jeg får den til å gå. Jeg skal prøve å kommentere den underveis. Hvordan vi har brukt fotogrammetri for å lage både fra drone og også fra ordentlig helikopter for å få en stor geometri over hele området. Som vi da har jobbet veldig med å få ned omfanget av med å bruke Autodesk Maya og Pixologic ZBrush for å til slutt, jeg kan foregripe litt her. Jeg kan komme tilbake til det.
bare litt av de prosessene vi har, hvordan vi har tilnærmet oss dette. Det er jo kjent, de fleste bruker vel gjerne Agisoft fotogrammetriprogram for å lage dette, men det problemet vårt er at det har blitt så stort. Det er over 1,5 kvadratkilometer med svært variabel natur, veldig topografisk utfordrende landskap. Så derfor har vi brukt Autodesk Maya og ZBrush for å på en måte få ned størrelsen på de her fotogrammetriene våre, for å kunne laste inn i en spillmotor. Nå er det en liten begrensning i dette. Nå bruker vi selve spillmotoren for å kjøre en video. Så vi har et videokamera i spillmotoren som gjør at det går litt ned på prosessorhastighet og minne. Men først får dere et lite innblikk over hvordan området ser ut. Og det går egentlig fra lavoppløselig til høyoppløselig i det vi nærmer oss objekt. Så ser dere en del navn som svever i lufta. Det er de navnene på de ca. 20 lokalitetene som vingen består av. Og innenfor de 20 lokalitetene så er det til sammen ca. 300 felt. Og så ser dere menyen på hvordan det er tenkt at å navigere helt sømløst. Tid på døgnet, V for visristning, I for informasjon. Og så kommer det til å være relativt selvforklarende nå, hva Steinalder og Vingeby vil være. Men jeg skal prøve å kommentere der jeg ser det er relevant. Og selvfølgelig, det er en enorm krevende jobb å gjenskape natur som er helt unik. Hvert eneste sted er unikt. Her demonstreres interaktiviteten. Der vi trykker på V, og vi får fram bergkunsten da. Og vi beveger oss til et nytt felt. Her trykker vi på I, og vi får fram litt beskrivelse av hva denne lokaliteten. Her er det jo en uendelighet som kan legges inn. Og vi kan vise det. Det er vel her vi ser kanskje videoen vil vel, det er ikke helt optimalt på grunn av at det spiser så mye prosessorkapasitet. Her har vi prøvd en rekke forskjellige spillmotorer. Vi har brukt Stingray, vi har brukt Unity, men vi har endt opp med Unreal som det vi har, eller det vi har jobbet mest med. Det vi har gått fra, men også vendt tilbake til. Ja, nu blir det blir jo helt vilkårlig. Det här är ju bara, men i prinsippet så skall den här kunna lastas ner. Jag packar ner till cirka 4 GB, packas ut till cirka 8 och köras på en vilken som helst, ja, kanske inte en vilken som helst maskin, men den maskin du har. Virtuella Vingeby, den ordentliga Vingeby, det är ett ställe vi bor i när vi jobbar där. Virtuelle Vingeby vil inneholde all informasjon. Den vil først og fremst være en link til og fra en nettside som heter virtuellevingen.no, som eksisterer, men den er ikke så innholdsfull ennå. Men det er meningen at den skal få dette innholdet. Der vi kan få mer høyoppløselige sketchfabs, litteratur, film, det man egentlig ønsker, og mellom vingen og virtuelle vingebu så skal man kunne gå veldig enkelt og hurtig til de enkelte felt eller lokaliteter. Så her er det jo egentlig ikke ingen begrensning i hva vi kan legge inn. Nå er det her bare produsert litt for anledninger, sånn at bare for å vise de mulighetene som kan ligge i dette.
Ja, så vet jag exempel på att man då går till interaktiva kart som gör att du då med enkelt tryck tar dig ut till de enkla lokaliteterna. Men det här kan vi ju utveckla sånt som vi vill. Och så har vi som jag nämnde i stan vegetationshistoria. Vi har ganska god översikt över hur vegetationen var, så vi har prövat att ge oss i kast med att laga ett slags tillnärma oss hvordan vingen var i steinalderen. Det er selvfølgelig noe som må opplyses tydelig om at det her er en tolkning, det vi presenterer her, men dels er det basert på det vi har av utgravd materiale, dels er det basert på fortolkning av en del av figur eller motivene som er på stedet, som dere vil få se noen eksempel på. Och där vi för dramaturgiens skull har lagt väldigt vekt på skeletten i denna sammanhang. I den en nu är det ju på sig väldigt statiska människofigurer här, men de vill vara animerade figurer i nästa nivå som vi jobbar med nu. Lika animerat som Ildstedet där. Här är den är placerad över en skelettfigur som finns på akkurat det stället, akkurat där. Dog lite mindre figuren än människan där. Som vi hoppas kanske kan ge en ökad tillgänglighet av lokaliteten för folk som har lust att få dybde i det här, och i princip så kan det brukas som ett forskningsverktyg. Det ser vi resten av ett desartikulerat individ, hode, armar, en legge borte. Så i den här närmaste en avslutning så jobbas det i dessa dagar med att försöka få det här in i ett stort utställningsprojekt i Bergen som ska öppna till nästa år. Men vi ser också att och vi har också varit i dialog med folk som jobbar med kunskapsspill, kunskapsteknologi, för att försöka få gjort kanske den kulturhistoriska kunskapen tillgänglig för barn, ungdom, de segmenten man önskar. Undervisning på universitet, högskola. Projektet är ett samarbete mellan universitetet i Bergen, Arkikon och Riksantikvarien. Det stod inledningsvis, men jag bara föregrip avslutningslogoen här. Så jag tror egentligen att avsluta där. Och så, om det är spörsmål så kan vi ta det nu eller eventuellt senare. Tack så hemskt mycket. Tusen tack. Jag måste säga att det är en imponerande bredd på infrastrukturen som arkeologer jobbar med. Allt från får till avancerad teknik. Eller har vi någon fråga? Aldrig lärt så mycket om SAU sedan jag började med bergkunst. Någon ska ställa en fråga? Ja, längst ner där. Säg gärna vad du heter och var du kommer från. Tack. Hej, jag heter Kim från Hackvitz, från Vetenskapsrådet. Men jag är också för detta forskare i landskapsarkeologi på Uppsala universitet. Mm. Jag har en fråga som... Dels tyckte jag det var jätteroligt att du visade Motala, för jag grävde faktiskt där när de hittade de där skallarna. Men jag har en fråga. Dels så alla bilder så var det sommar. Och jag har inte forskat om just hällristningar, men några kollegor, för detta kollegor pratade mycket om att de här kanske ristades under vintern. Så dels undrar jag lite över det. Men sen undrar jag också om ni har tänkt eller har på något vis börjat gå vidare mot att fundera på att utvidga landskapet genom att lägga på soundscapes från de här ristningarna. Ja, det försvann lite, men det ska ju vara det, och det ska vara både bölgeskvulp, det ska vara ljud från vinterstorm, det ska vara ljud från allt möjligt. Det var bara det försvann lite. Det var inte riktigt så jag menar, utan jag menar de här ristningarna när man gör dem. Ja. Ja, om man har tittat lite på hur landskapet förhåller sig då, det här soundscapes liksom, hur det blir. Ja, du tänker på jo då. Men det är ju en oändlighet, och grunden till att det inte är visst så mycket
så mye bilder. Vi har en god del vinterbilder, men de har en tendens til å bli veldig mørk, veldig vanskelig å se. Vi kan godt vise dem, men de forteller litt mindre. Men selvfølgelig, det jo en vesentlig dimensjon at den lokaliteten har kanskje ikke vært i bruk, eller kanskje den til og med utelukkende var i bruk om vinteren, fordi det helt solmørkt fra 5. oktober til 5. mars. Ja, ok. Sure. men det her var egentlig bare for å gi, altså det er en uendelighet. Ja. Jättespännande, ja. Verkligen. Jag kan bara säga att vi har ju knackelyden för han som drev oss och gjorde och experimenterade med olika klubbar, olika och det var ett större arbete som resulterade i de replikan. Vi hade en fråga till eller? Ja, tack. Hej, jag heter Josefin Rydberg. Jag är crossmediautvecklare på Region Gävleborg. Jag ville bara höra lite kort om vad beslutet att gå från Unity till Unreal, vilka fördelar det såg med Unreal? Det tror jag du måste till Archicon. Jag kan inte svara på det. Jag är inte rätt att säga något om det. Okej, tack. Jag tyckte jag såg någon till som hade en fråga. Där Daniel ute på kanten. Det viktigste, kanskje det viktigste budskapet vårt er jo liksom å prøve å få et annet medium til et sted som er stengt. Det er svært vanskelig å gi tilgjengelighet til alle. Det er svært fordyrende å drive med guiding. Så hva er alternativet? Film blir for flyktig, mens her kan man være så lenge man vil. Og du kan gi tilgang til en forsker i Australia, eller du kan gi tilgang til en i Sør-Afrika. Og jeg oppfatter det også som at forutom at vise opp at man får tilgjengelighet til det som både en interesseret allmennhet, men at det også kan fungere som et forskningsverktyg, ja, at se dem i et landskap, i et sammenhang. Det er absolutt, ja. Det er helt klart en likestilt ambisjon at det skal kunne være et forskningsverktøy. Ja, ja hej, Fredrik heter jeg. Jeg vet ikke om du sa det, men jeg undrer over budgeten. Kan du säga några ord om pengarna? Vanskelig å si. Det har vært, Riksantikvaren har stilt definitivt mest midler til rådighet, og så har man, når man bruker netter og kvelder til dette, så er det utenfor budsjett. Men la oss si vi har brukt 1,5 million norske til nå. Kun på den virtuelle saken. Og så ligger det jo 30-40, eller det ligger 100 år med offentlig støtte i dokumentasjon og grunnlaget, bilder som er tatt, historiske bilder. Det er nesten helt... jeg tror at Riksantikvaren hadde et regnestykke på 25 millioner de brukt fra 1980 til, til 2000. Takk. Arkeologerne har vært veldig tidige med å anvende digitale verktyg. Sen 60-talet, 70-talet, väldigt tidiga med att använda digitala verktyg. Ja, gjorde man det. Sen nämnde du att de äldre teknikerna också, att man målar i och fotage och sådär. Ja. Hur gör man idag? Har det gått till att man är den digitala tekniken som styr? Nu först när jag kom in till Vingen första gången så hade vi paraffinlampor och tegnade på plastik. Det fick väldigt arkaiskt, en viss motstånd. Mot å gjøre sånne teknikker. Nå maler vi jo aldri i, jeg har aldri malt i, så det gjør vi jo ikke i det hele tatt. Så, men veldig mye fototeknikk, veldig mye vi gjør med tracing via fotogrammetrien. Da. Men ni anvender enda den nye tekniken i kombinasjon med eldre teknikkene? Ja, definitivt. Ja. Og det er jo sånn at en del av de eldste er jo faktisk gått tapt. Ja. Der er jo en visst frafall, enten på grunn av vandalisme eller rett og slett noe nedbryting. Da. Jättefint. Då är klockan 14:40. Perfekt. Tack så hemskt mycket. Låt oss springa iväg. Du ska få den här också. Så, då är det dags för kaffe. Och vi ses här igen 15:45. Tack.